Hei, velkommen tilbake. Vi fortsetter i denne serien om lykke og glede, som også handler om motivasjon og takknemlighet. I dag skal vi snakke om et tema som går litt inn her, på deg. Litt dypere inn, og kanskje er litt at jeg stikker litt der, for da skal vi snakke om forskjellige personlighetstrekk. Når vi snakker om personlig utvikling og spesielt da å kunne velge lykke og glede og hvordan jobbe med det. For det er ganske tydelig, jeg har to tydelige personligheter som kommer til meg. Den ene er den som sier til meg at nei, det passer ikke nå, Stefan, jeg har ikke tid, jeg skal bare. Nei, ikke nå, nå er det alt for mye, jeg kan ikke, jeg har ikke tid. Det er den ene personligheten. Og det her er personlighetstrekk, det jeg snakker om nå. Personlighetstrekk, det kan man velge. Det kan man lære seg å utvikle og på en måte gjøre til noe annet. Så derfor snakker jeg om personlighetstrekk. Det her er ikke hvem du er som menneske. Det her er vaner, ulike trekk som har gjort at du har blitt sånn, hvis du er sånn. Men det her er mulig å faktisk forandre på, og det jobber jeg med hele tiden. Det er den ene, det er den som kommer med masse unnskyldninger til hvorfor de ikke skal gå inn i en forandringsprosess. Sen har vi den andre delen, det er de som tør å kaste seg litt ut i det. De som prøver, og de som lærer, prøver og feiler og utvikler seg selv. Og de som sier, ja, det her vil jeg prøve. Fastän det kanskje ikke er noe, det trenger ikke være sånn 100% sikker at, ah, det her funker for meg. Og skal vi trekke det her tilbake til lykke og glede, så har du sett mange av mine filmer som handler om det her, eller kommer til å se dem, så kommer du merke at det er en stor forskjell på personligheten som jeg snakker til. For jeg sier hele tiden, ta action nå. Ta og gjør de her små tingene som jeg sier. Og jeg vet at det er mange som ser de her filmene som kommer og sier at nei, men det virker ikke på meg. Sånn fungerer ikke det for meg. Det er bedre for meg å ikke gjøre noen ting. Og det er bedre for meg å sitte hjemme i sofaen og se på Netflix. Og nei, det går ikke for meg å gå ut og gå en tur i skogen, for det hjelper ikke. Eller, nei. Der har vi de som kommer med unnskyldninger, fordi at de er ikke der, de er ikke klare, de er ikke til stede til å kunne ta den mot kampen med seg selv for å faktisk bli friske, eller bli lykkelig, eller finne glede og motivasjon. Men så er det de som på en måte sitter og tenker at nå er tiden inne, nå vil jeg bli glad. Nå vil jeg finne glede, jeg vil finne motivasjon til å komme meg videre, jeg vil bli takknemlig for ting rundt meg. Og du kaster ut det. Du tester det jeg sier. Og det er også du som faktisk kommer til meg om en god stund og sier at hei, Stefan, vet du hva? Jeg trodde ikke at jeg var sosial, eller jeg trodde ikke at jeg likte å kikke på trær og kikke på blader og oppleve de her tingene, for jeg har alltid følt at det var litt slitsomt, men nå når jeg har gjort det hver dag i flere måneder, så er det en glede, er det en ting som jeg faktisk ser frem mot hver eneste dag. Så plutselig har det skjedd noe, og her har vi forskjellen på de her personlighetene. Det er de som prøver å gjøre det for å faktisk komme seg videre og lære noe nytt. Og så er det de som har masse unnskyldninger, og de står stille. Og det er de som står stille som faktisk klager mest. Det er de som klager for at det funker ikke, det virker ikke, nei, alt det går ikke. Men de som er her, de har en litt annen glød, for de tester. Jeg sier ikke alltid at det lykkes, men
det å ta action, det å faktisk sette i gang i dag, det gjør at du er i en prosess der du faktisk har kikket litt opp og søker etter nye løsninger, nye verktøy. Og når du er i den modusen, så finner du kanskje nøkkel til de små dørene eller skapene eller kistene der du finner din glede og din lykke. Og derfor så er det viktig å være den personligheten som tester nye ting, som tar med seg den inspirasjonen og den gleden og den motivasjonen du kan få av de verktøyene som jeg prater om i denne serien. Så det er ikke alt som kommer hjelpe deg, men bare noe hjelper deg bittelitt, så kan jeg gi deg motivasjon og kraft til neste steg, neste mulighet, der du faktisk begynner å komme inn i en fase der, det her kan jeg videreutvekle selv. Jeg kan finne gleden selv. Jeg kan finne motivasjonen i det og det og det. Jeg har mange klienter, og alle sammen er helt forskjellige. Noen finner sin indre motivasjon eller glede i å gå på teater. Noen finner den gleden i å strikke. Noen finner gleden i å løpe raskt. Noen finner gleden i å bare gå ut og gå en tur av dem. Noen finner gleden i å være sammen med barna nede. Noen finner gleden i å kanskje trappe ned litt på jobb. Noen finner gleden i å faktisk jobbe mer. Noen finner gleden i å gå og se på bryting eller på idrettsarrangementer eller gå og se en opera. Det er så mye forskjellig som folk opplever, men du må finne din vei dit. På der du er i dag, akkurat i dag, så er det ikke, du er kanskje ikke der at du vil gå og se en kino eller vil gå på teater fastän du egentlig elsker teater. Eller hvis du har en sånn ordentlig kraft i at jeg ønsker å stå på scenen og synge eller være med i teaterstykket, du er kanskje kjempelangt unna det. Hvis du har litt sosial angst eller litt redd for sosiale settinger, men du må begynne et sted, du må begynne et sted her og nå, begynne å finne gleden til de små tingene, begynne utviklingen for å til slutt komme dit der du faktisk kanskje vil da. Så i dag har jeg snakket litt om teori, om det her to forskjellige delpersonligheter, om to forskjellige deler som finnes inni deg her. Og det er ekte begge to, vi har det alle sammen i forskjellige settinger. Men hvis du skal lykkes å komme videre, så er det viktig at du blir bevisst at du har en del i deg selv som er en action taker, som tør å komme ut av komfortzonen, og som tør å faktisk gjøre de små øvelsene jeg ber deg om, og som faktisk tør å bare legge unna alle unnskyldninger. Ikke send mail til meg og si, Stefan, du skjønner ikke, jeg har så veldig mye å gjøre akkurat nå, for det har akkurat skjedd noe. Ja, men det er akkurat da du må ta action. Det er akkurat da du må ta hjelp. Og det er akkurat da du trenger veiledning og coaching og liv, en god energi fra noen som kan gi det til deg. Det er den som tar unnskyldning og lever i det og bare unnskylder hele tiden. De kommer ikke noe vei, de bare surrer rundt. Og vet du hva? De ødelegger mye for folk rundt deg hvis du ser på arbeidsplassen din eller hvis du har noen venner eller bekjente. De som hela tiden unnskylder seg selv, nei, men det kunne ikke jeg gjøre noe med, nei, men det får ikke jeg gjort noe med, nei, men det kan ikke jeg. Hva skjer med de hvis du har en action taker som skal gjennom der? Det er veldig vanskelig å komme gjennom, ikke sant? Så tenk på det. Prøv å se litt hva du skal gjøre her. Og prøv å, hvis du er den her som hela tiden unnskylder deg med at du klarer ikke, eller nei, det patt. Dålig timing, dålig tid. Det finns ikke noe som heter dålig timing. Hvis det er en action-tager her, som faktisk vil komme deg videre, som har lyst nå å på en måte finne lykke og glede. Nå har du muligheten. Kjør på. Ta den hjelpen du kan.
Send en mail och spör. Stefan, jag har upplevt det här. Hvordan kan jag komma mig vidare? Ta den hjälpen du kan få här. För att komma, finna glädje, finna lycka. Bruk det för allt det är värt. Bruk de verktygen som är gällande. Finn det inne i deg selv. Hvem er du? Er du den som nå vil ta action? Eller er du den som vil fortsette her og bare unnskylde og drasse deg nedover? Eller vil du bare glemme alle unnskyldninger og bare si nå i dag, dette sekundet som jeg sitter her, nå er tiden inne. Jeg skal finne lykke nå. Jeg skal finne glede i de små tingene. Jeg skal finne lykke og glede, motivasjon. Och vara tacknämlig för det som finns runt mig som faktiskt är bra. För att du ska finna det så må du vara bevisst. Du må vara här och nu. Du må ta action och du må jobba med de små verktygen som du faktiskt har. Och det här är det enkla verktyg. Men det att ta action varje dag, det är faktiskt vanskligt och du tränger lite push. Du tränger lite hjälp med att få en push i ryggen. Du trenger en god venn, du trenger en god partner, du kanskje trenger en coach, en mentor, en samtaleterapeut, sånn som meg. Men du må ta action selv, for deg selv, hver dag. Tusen takk for at du har sett på i dag. Finn glede og motivasjon også, og lykke, så ses vi snart igjen. Takk for nå.